ett av mine favorittmanuskripter på UB, det er et manuskript som handler om en reise. Det er en dannelsesreise som to brødre gjør. Hans Smith og Jonas Smith. Hans Smith blir jo senere adlet som Johannes Lilienskiold. De reiser da på en dannelsesreise fra Bergen, og de reiser nedover på Europa, de er innom København og immatrikulerer seg, og reiser nedover på Europa innom tyske universiteter, før endestoppet som er Roma. På den tiden reiste man nedover, så lå man ved universitetene, som det heter, og fikk med seg kunnskap. Og det var en del av den oppdragelsen som bedremannsbørn hadde på denne tiden. Dette spesielle dokumentet som vi har liggende her, det er første del av hans reisedagbok. Han skrev sine notater når han var på tur på 1600-tallet, og på sine eldre dager, i begynnelsen av 1690-årene, så satt han seg ned og så skrev han ut etter denne reisedagboken. Utseendet er ikke spesielt lekkert, men når man blar inn, så ser vi at det er en alldeles nydelig håndskrift. Johannes Lilienskiold heter han på fint. Hans Hansen heter han egentlig. Selve reisen, den begynner her. Han forteller da, anno 1668, den 27. januari, angikk reisen fra Bergen, kom til Alvastrømmen 1 mil. Og sånn fortsetter det, dag for dag, hvilken dag de reiser, hvor langt de har reist, og etter hvert da med flere og flere opplysninger om de ulike stedene de besøker. Endepunktet på reisen, det er Roma, den evige stad. Og der går de jo da berserk i besøk i alle slags romerske ruiner og templer og det som står igjen på 1600-tallet. Og han, i tillegg da til å skrive veldig pent, så prøver han også å gjengi dette i tegninger. Her ser vi en av de romerske triumfbuene. Et annet sideoppslag som er fra Palatinahøyden. Et tredje viser Ciceros hus. Og som vi ser, her er mange fine små akvareller som han har laget fra turen. Og dette gjøres gjennom hele turen. Så, og i tillegg til at det er et veldig vakkert manuskript, så er det også et ganske dramatisk manuskript. Og der er jo mange sånne morsomme små detaljer. Ja, morsomme sett, sett fra vår tid da. Blant annet så besøker de byen Fulda. Og der synes de at damene er så stygge. Han forteller da om kvinnen i Fulda. Jeg tror Venus må ha vendt ryggen til dette steds fruentimmere, der de er meget heslige å se skue på. Så det er jo ganske frisk ordlyd. Andre ting også, det er ganske spennende. Her skjer jo også under reisen at de kommer opp i litt omstendige og dramatiske episoder. Blant annet i Italia så blir de da, legger de seg inn på et vertshus, og de synes at vertshusholderen er ja, kanskje litt vel interessert i hva de har av penger og hvor de kommer fra og så videre. Så de føler at her er noe galt. Så om natten så barrikaderer de dørene og står klar med giverer. Og ganske riktig, om natten så kommer vertshusholderen med sine venner og skal rane dem. De klarer å holde stand gjennom natten og klarer å komme seg unna dagen etterpå. Ganske spennende og dramatisk reiseskildring fra de såkalt gode gamle dager. De kommer til Roma, og reiser da hjem igjen fra Roma, en lang tur gjennom Europa. Den andre delen av dette dokumentet, det finnes da i hjemoverreisen, den finnes da i et manuskript som finnes ved Universitetsbiblioteket i Trondheim, Gunnerusbiblioteket. Men vi er jo veldig glad for å ha akkurat dette da, og vi synes det er jo et usedvanlig vakkert manus, og det beriker jo samlingene våre mye.